that there was a song and people singing along. I heard that there was a song, people singing along. This song it said, "Send me Så flott. Plutselig låter det som en internasjonal låt av i dag. Det er noe jeg sa her. Hele låven ble et romskip. Ja, ja.